Det var 25. september at denne butikken på Long Island i New York ble forsøkt ranet. Men i stedet for å gi raneren penger, velger mannen bak kassa å bevæpne seg med en machete og jager raneren ut av butikken. Man kan se på opptaket at den bevæpnede raneren avfyrer et skudd, men butikkarbeideren unngår kula og velger deretter å angripe inntrengeren. Politiet sier at butikkarbeideren var ekstremt heldig og vil på det sterkeste fraråde folk å gjøre noe lignende under et væpnet ran.